Kulturhelter er en videopodcast hvor vi prater med inspirerende mennesker i kulturlivet. Du får historien til kunstnere, musikere, dansere og andre kreative mennesker. Vi forteller ufiltrert hvordan de har kommet seg der de er i dag, gjennom oppturer og nedturer og hva som har motivert dem på veien. Podcasten har fått navnet Kulturhelter fordi vi ønsker å hylle menneskene som via livet sitt til kunsten sin og inspirerer oss hver dag. I samtalene deler de raust av sine erfaringer til stor glede for alle som lytter på. Vi tar oss friheten til å stille de dumme spørsmålene på vegne av lytterne. Podcasten er produsert av Sonotrava i samarbeid med E-kulturskolen. I denne episoden snakker vi med proffdanseren Helene Spilling. Helene har danset siden hun var 12 år og har 23 NM-medaljer, hvorav 17 er gull. Hun har vært regjerende norgesmester 8 år på rad i standarddans og har representert Norge i både EM, VM og Grand Slam-turneringer. I 2017 fikk Helene en prestigetunge kongepokal. Mange kjenner hun gjennom Skal vi danse, hvor hun har vært med som proffdanser i 3 sesonger. Så langt har hun 1 førsteplass, 1 andreplass og 1 tredjeplass. Helene var også se i årets sesong av Mesternes Mester på NRK, hvor hun gjorde en solid innsats og overgikk egne forventninger. Vi lurer på hva som motiverte på veien. Hvem hennes forbilder er? Det å være danser like glamorøst og ser ut som på TV. Hvordan opplevde Helene det å bli en offentlig profil? Og følger hun egentlig med på det som blir skrevet om? Så det vi gjerne vil høre litt mer om er jo bakgrunnen din. Mm. Så vi startet med så generelt som hva var det som fikk deg til å begynne med dans? Mm. Hva var det som satt den gnisten i deg da? Nei, jeg så på Skal vi danse da, som 12-åring. Eller ja, kanskje litt tidligere, men da så på det. Ble inspirert, og jeg turna egentlig før det, men jeg ble veldig lei. Mistet litt sånn motivasjonen, og da skulle jeg finne noe nytt. Så det sto liksom mellom sportsdans, kunstdans, hva heter det? Kunst, isdans. Ja, sånn, som skøyter, ja, isdans. Ja. Ja. Ja, eller så var det cheerleading da, siden jeg kom fra liksom, turnverden fra før, så det hadde jo liksom passet fint å gå inn i liksom, cheerleading og sånt da, men ble litt solgt da med sånne glittrende kjoler og sånt da, så da var det nybegynnerkurs. Det var liksom et miljø da på Gjerdrum, eller måtte du reise for å liksom komme i gang på ja, nei, det var egentlig ikke noe miljø, altså sånn, for det, vanligvis så går du jo ofte med vennene dine, at man gjør noe med vennene sine fra det stedet man bor, og gjør noe sammen, men det var ingen der som dansa, det var ingen der som turna heller, så jeg har liksom alltid vært litt sånn alene om det. Så jeg dro til Skedsmokorset da. Det er ikke så langt unna. Du har jo konkurrert. Så hvordan samlet du inn i det, den konkurransen, altså sportsdans og den delen der? Hva var det som dro deg inn i det? Nei, altså, jeg tror det liksom ble bare en sånn naturlig overgang. Man starter jo alltid på altså, nybegynnerkurs og lærer seg liksom helt basic i trinn. Og i starten så danset jeg sammen med en jente, eller ja, Rikke Lund. Og etter hvert så skjønte jeg jo at liksom, vi startet faktisk å konkurrere sammen først, og jeg synes jo det var veldig gøy. Og så ser man liksom på de parene som på en måte allerede er liksom ungdom, eller og som har allerede, altså, du har de forbildene, så det var liksom hele tiden et mål at jeg hadde lyst til å bli som de. Og jeg så jo det at da trenger jeg jo en partner eller en guttepartner. Så da var det å bare finne en da. Så jeg ringte til en gutt som jeg hadde funnet på juleball. 7. klasse juleballet. Da hadde vi slått sammen 2 skoler. Og da hadde jeg sett at det var en gutt fra den andre skolen, så jeg kjente han ikke. Men han drev å bøye opp jentene på dans da, hele kvelden, og tenkte at han kan jeg spørre. Og ja, vi ble partnere, og at, ja, vi fortsatte jo bare å utvikle oss, og da til slutt så du begynner å konkurrere i Norge på altså, regionale konkurranser og nasjonale konkurranser, og så etter hvert når du blir eldre så kan du liksom reise til de internasjonale konkurransene. Du har jo konkurrert i en del år. Kan du si noe om hva du har vært med på gjennom konkurransene? Hva du har vunnet? Og hva jeg har vunnet? Jeg har jo et par NM-titler da. 17 gull til nå. Og så til nå. Jeg tror ikke jeg får noen flere. Men man vet aldri. Ja, har du lagt det vekk? Har jo en jeg er jo inne på tanken om å kanskje gjøre noe mer, men vi får se. Det er på en måte ikke helt bestemt. Og man skal ha en partner også. Så det er jo det er 2 ting som skal på en måte klaffe her.
Men ja, nei, utenom NM så har det vært altså Grand Slam, som er liksom noen av de største konkurransene vi har internasjonalt. Jeg har vært i kvartfinaler der. Vunnet nordeuropeisk mesterskap i standard. Mm. Så hva tid, altså, hva tid var det du på en måte la vekk den og begynte med, eller hva var det som gjorde at du på en måte ikke satset der videre, eller har du lagt det vekk? Jeg tror jeg på en måte aldri la det helt vekk, sånn egentlig, men jeg bodde i Litauen i 2,5 år, og hadde det ikke så fint der etter hvert, så da ble det til at jeg bare flyttet hjem, og da hadde jeg jo ikke noen partner, og så fikk jeg tilbud om Skal vi danse, sa ja til det, og da blir det liksom naturlig. Og ja, da fikk jeg en naturlig pause, egentlig, og da har liksom vært korona, så det har ikke vært noe på en måte, ja, aktuelt å på en måte flytte og begynne å konkurrere. Det har jo ikke vært noen konkurranser i dansemiljøet heller. Så er det jo Skal vi danse, det er jo der kanskje folk flest kjenner deg fra, da. Mm. Hvordan havner du inn i det miljøet der og ble proffdanser på Skal vi danse? Altså, miljøet i Norge er jo ganske lite, da. Så jeg har jo hatt for eksempel Trine Dehli Kleve som trener, og mannen hennes i latin, og ja, andre på standardsiden. Men da jeg flyttet hjem, så tok jeg kontaktet de, eller sa jeg fra til Trine at jeg flytter hjem nå, bare så det er sagt. Så hvis du vet at Skal vi danse trenger noen nye proffdansere, så kan du gjerne liksom videreformidle det. Så jeg ble ringt opp, ja, 2 dager etterpå, og fikk tilbud, og da takket jeg pent hjem. Ja. Ja. Så hvor mange sesonger har du vært med nå, da? Nå har det vært 3 sesonger. 3 sesonger. Mm. Da har du endt opp på 3 forskjellige plasser. Ja. Nesten, eller topplassing hver gang. Ja. kan du si litt om liksom, hvordan det har vært med, hva det har gjort for deg, da? Altså, hvordan har det vært for din del å være med på Skal vi danse? Altså, det er jo en veldig ny, hva skal jeg si? Jeg tror jeg har utviklet meg ganske mye som danser og altså, koreograf og pedagog i hele det Skal vi danse-sirkuset. Fordi du skal plutselig lære opp noen som absolutt ikke har danset før. Og du må, altså, du må hele tiden tenke på hva er det man faktisk kan få til på en uke, da. Hvordan kan du spille partneren din god? Hva er det han er god på, for eksempel? Ja, og så har vi plutselig et helt nytt element med at du skal, altså det er live TV for det første, så du får liksom én mulighet. Og pluss at vi må koreografere utifra hvor kameraene for eksempel står. Så jeg husker det liksom, første sesongen så hadde vi en gjennomgang av, fikk et liksom ark med liksom sånn, ok, dette er scenen, her er liksom LED-TV-en bak, her er det og det, dommerne sitter sånn, kameraene er plassert sånn, så tenk på det når dere koreograferer. Og jeg bare skjønte jo ingenting, det var første gang jeg var med. Ja, ja, ok, greit. Så man blir jo plutselig mye mer bevisst på at man skal koreografere til en, altså, noe som skal vises på TV, da, og som er live. Ikke nødvendigvis bare for publikum som sitter rundt, for da hadde man, ja, gjort det kanskje litt annerledes. Så har det jo gitt meg veldig mange nye muligheter med for eksempel å åpne et dansesenter. Det er jo mange som på en måte har begynt å følge med på hva jeg gjør, og ja, har blitt interessert i å følge med meg. Så da har jeg hatt en mulighet til å åpne et dansesenter og fått med meg mange veldig koselige mennesker på kurs. Ja, for The Zone, den studio, det startet du for nesten et år siden. Mm. I Oslo, hva var på en måte bakgrunnen for det, motivasjonen din for å... Vi har jo hatt, altså nå, det har jeg snakket egentlig med mine foreldre om ganske lenge, at det er veldig rart at det ikke finnes noe sted i Oslo som tilbyr sportsdans, og med, altså med konkurransedansing, da, sånn som vi har holdt på med. Det finnes jo liksom kurs i Oslo, hvor du kan lære deg litt grunntrinn, men det er mye mer sånn sosialt. Så det finnes liksom ikke noe barnekurs i Oslo, hvor man kan faktisk begynne, altså bli en konkurransedanser. Da må du liksom bort til Lillestrøm, Drammen,
Lørenskog typ steder. Så det var vel egentlig kanskje motivasjonen var jo å få noe i Oslo som er så sentralt. Jeg vil jo tro at det er egentlig mange her i dette området som også har lyst til å danse. Så det var vel egentlig motivasjonen, pluss at jeg har jo veldig lyst til å kunne danse eller jobbe med dans på fulltid. Og leve av det på en måte som er min lidenskap. Hvordan er det å spesielt nå når du har vært med på siste sesong av Skal vi danse, hvordan har det vært å balansere og drive studio her og ha timer samtidig som du er med på Skal vi danse? Det har vært litt vanskelig. Skal vi danse tar jo veldig, veldig mye tid, for vi trener jo ja, i starten så er det kanskje 3 timer, for da får vi ikke mer saltid enn det, men etter hvert så er vi jo her i 10 timer om dagen, og så skal du også da ha kurs på kvelden. Så har jeg, nå er jeg faktisk litt usikker på hvor mange instruktører jeg faktisk har, men jeg tror vi er rundt liksom 12-15 stykk da, totalt, som jeg også skal prøve å følge opp og følge med på timeplanen, hvordan klassene går, mye spørsmål om... Ja, for du er daglig leder også. Ja. Ja, sant. Så... Det har jo vært krevende, og men de har jo vært veldig forståelsesfulle, og de er jo veldig, altså, de har jo undervist lenge selv også, så de vet liksom hva de skal gjøre. Det har ikke vært så, eller jeg føler at det har gått fint, men jeg merker jo at det krever jo 100% altså, av meg å være til stede i dette studio for at det skal gå bra. Så det har jo vært vanskelig å prøve å liksom balansere mellom altså, en fulltidsjobb egentlig, som daglig leder i et studio. Og så i tillegg så skal du være 100% med en partner på Skal vi danse. Så ja, litt utfordrende. Har du noen gang kommet til et punkt hvor du liksom ble helt utbrent? Det kan jeg ikke se for meg. Jeg ville gjort selv i hvert fall. Ja, jeg har nok vært i kjelleren noen ganger og tenkt sånn, nå... Hvis vi ryker ut nå, så blir jeg ikke så lei meg, fordi da kan jeg liksom endelig være 100% til stede for instruktørene. Og vi har jo hatt noen møter og sånt nå, hvor de også sånn, vi trenger kanskje at du er litt mer daglig leder nå. Jeg bare, ok, greit. Det er greit. Da må jeg bare steppe opp gamet mitt og på en måte være mer til stede og følge opp de bedre også. Samtidig som du skal da prøve å følge opp den andre partneren, som også krever sitt. Men har noen som hjelper deg i daglig lederrollen? Jeg har jo 2 veldig støttende foreldre da. De hjelper til og har jo hjulpet meg med å bygge alt, altså bygge studio, inkludert dere. La gulv med meg. Ja, nei, men de, jeg tror de også synes det her er veldig gøy. Jeg tror nok det er litt sånn der hobbyprosjekt for mamma og pappa også. Så de står jo bak meg og pusher meg og hjelper meg liksom hele tiden, sånn at jeg fortsetter i riktig retning. Jeg har fått inntrykk av at hele familien din er liksom en gjeng med veldig driftige folk. Da. Er det foreldrene dine som har vært liksom inspirasjonen, tror du, til å bli gründer i tillegg til å være proffdanser? Godt spørsmål. Altså, de er jo veldig inspirerende fordi de... Altså, uansett hva jeg har gjort, da, så har de alltid liksom vært der og støttet meg. Og da jeg turnet, så satt mamma i styret der, og så gikk vi over til dans. Og da har mamma og pappa, de startet jo en klubb i den tiden. Og ja, har alltid egentlig vært veldig liksom involvert i det jeg har gjort. Så de har jo alltid støttet meg, men jeg vet ikke om... Ja, det er jo inspirasjon, men jeg tror nok det er kanskje en egen drive der også for å... få til noe eget, og fordi jeg på en måte har hatt troen på at det her kommer til å funke. Og ja. Men det har alltid vært, de har jo alltid stått bak meg og på en måte pushet kanskje, og sagt at jo, men vi, det her skal vi klare, vi skal hjelpe deg liksom på veien, hvis jeg også har syntes det har vært vanskelig, og bare, det er så mye å gjøre. Jeg aner jo ikke hva jeg holder på med, jeg føler meg jo fortsatt som en baby. Så jeg går jo rundt her og så sier liksom, ja, ja. Jeg er sjef for så og så mange, og føler at jeg bare har ikke peiling på hva jeg driver med. Men da alle sier bare, Helen, det er ingen av oss som vet hva vi holder på med. Vi bare faker det, alle sammen. Jeg bare, ja. En ting jeg ble veldig imponert
over i sommer da, når jeg flyttet inn her, er jo sånn, når du ser det, de danser som proffdanser på, skal du danse for eksempel, så er det jo glitter og fine kjoler og alt sånn, men her var liksom, du gjør grove arbeid også, for å si det sånn, du var med og skjerte materialen og la liksom gulv og full pakke, så det er liksom, det er ikke bare en dans da, altså. Nei. Det er ikke en dans på roser, for å bruke det uttrykket. Nei, absolutt ikke. Altså, jeg har jo ikke glemt hvor jeg kommer fra. Det er fra Gjerdrum, og det er det vi bor på bygda, liksom. Så jeg er ikke redd for å få litt møkk under neglene og jobbe litt også. Nei, så jeg tror det er viktig liksom å vise også, da, til de som gjerne bare sitter på avstand og ser at det er ikke bare liksom dans, det er ganske mye mer bak da. Mm. Altså det å drive noe er jo en sinnssykt krevende jobb. Det er jo risikosport, og gjerne ekstremsport også. Kan du si noe om liksom, hva motgang du har møtt der da, det siste året? Hva er det du har lært? Ja, hva har jeg lært? Jeg tror jeg har lært så mye, på en måte. Altså, jeg visste jo at det kom til å bli mye jobb og sånt nå, men jeg tror nok når jeg først på en måte begynte da lage en logo, nettsiden, starter å få påmeldinger på det. Og så begynner du på en måte å... Altså, du møter plutselig bare sånn, åja, ok, men hvordan skal de betale? Hva skal vi gjøre når de kommer inn i studio? Hva skal man... Altså, det er så mange ting man kanskje ikke har helt tenkt på. Det var semi-tenkt på det, men også... Jeg merker jo det også, sånn i starten, så satt jeg i resepsjonen og tok imot nye folk som kommer for å danse og... får alltid sånne nye spørsmål hele tiden som jeg ikke har tenkt på da. Bare, hvordan kan man gjøre det og det og det? Eller, altså, nei, det kommer mye nye spørsmål hele tiden som jeg på en måte ikke har fått. Som man må alltid... Man lærer jo alltid av det også, at man får aldri liksom tenkt gjennom ting nøye nok, egentlig. Og så tror jeg på en måte bare... Motgang, altså, det er jo ikke sånn at du bare åpner opp et senter og så kommer folk, på en måte. Du skal jo faktisk reklamere for det, og du må liksom få inn folk. Så jeg har jo hatt en periode hvor jeg har hatt 3 stykker på en time, da. Og tenk bare sånn, hvor ble jeg av alle folka nå? Og sånn kan det jo fortsatt være litt i dag. Altså, det er jo fortsatt ganske nytt. Så vi jobber jo fortsatt med å på en måte øke medlemsbasen. Så jeg tror nok jeg er litt med det. Jeg har bare hele tiden motgang at man prøver å teste ut nye ting, og så funker det kanskje ikke helt sånn som du vil. Ja. Hva er den største utfordringen du har møtt på som danser? Eller som gründer egentlig generelt? Ja, ikke sant? Største utfordringen? Jeg vet ikke helt, ja. Det er vel så mange, kanskje, at... Ja. Vi vet jo som gründer at det er jo så konstant liksom, ting du bare må takle og deale med. At det, ja. Når du ser tilbake, så er det kanskje vanskelig å se liksom, hva det er. Men det er alltid interessant å reflektere over liksom, hva... Nei, hva skal man si? Største motgang eller utfordring? Altså, det var jo... Jeg vet ikke om det blir en motgang, men utfordringen var jo kanskje å ta over disse lokalene her. Sånn sett. Fordi vi begynte å se på et lokale som er veldig mye større enn det man kanskje hadde planer om. Men så har man da fått en avtale med Skal vi danse, at de skal leie her. Så da har vi tenkt, ok, det kommer til å funke da i starten. Men vi vet jo også at når de stikker, så får vi ikke noe leie av de. Og... Ja, det er et stort lokale da, som vi skal betale for. Så, jeg vet ikke, det er kanskje største utfordringen. Ja, men jeg har troa da. Ja. Det kjente vi litt på selv når vi flyttet inn på Grünerløkka i april. Så er det sånn, det ligger liksom litt over deg da, sant? Du må faktisk ha inntekter for å kunne betale. Ja.
Men så tror jeg også samtidig det er sånn et sunt press da, så det ikke blir for mye at du, nå må du faktisk få det til. Ja. Sant? Så det blir jo litt bindende. Så jeg tror det er en del sånn positive ting med det også, at gjerne pushe seg selv litt mer da. Hva vil du si er den største oppturen du har hatt da, som danser? Hva er liksom, du skulle satt ett høydepunkt? Som danser? Som danser, altså når jeg konkurrerte liksom? Ja, eller? For eksempel. Tja, største... Åh, det er et godt spørsmål, men... det må nok bli kanskje... er noen av de kvartfinalene vi har hatt i Grand Slam-konkurransene, som er noen av de, altså de konkurransene med høyest nivå. Da har det vært ganske stas å komme inn i en kvartfinale, for da vet du liksom at du ligger liksom i toppsiktet med veldig mange gode par. Og utover på kvelden så spiller de live musikk, og det er en helt annen stemning i salen, fordi da er liksom åpning for... hva skal jeg si? Det er sånn kveldsåpning. Så da kommer liksom folk og setter seg liksom rundt hele gulvet og på tribuner og sånt nå. Ellers så har vi hatt et, hva var det? VM. Hvor vi også kom inn i en kvartfinale. Det var også... Det glemte jeg nemlig i sted. Jeg har glemt alle resultatene mine. Ja. Men, ja. Men jeg tror det vil sikkert være en del unge dansere som lurer på hva er det som skal til da? Hvor mye måtte du trene liksom, for å komme der? Hvor ofte? Hvor lenge? Hvordan jobber du liksom, for å komme til det punktet der? Altså helt frem til jeg... Altså mens jeg har gått på skole og sånt nå, så har det jo bare vært... altså skolen er ferdig, dra hjem, spise... dra på trening, og da er du der liksom, ja, minst 3 timer hver dag. Kanskje 1 fridag i uka. Men utenom, altså, ellers så har du liksom trening hver dag, og legger inn ekstra trening i helgene for å pushe enda mer. Og så er det jo mye reising etter hvert da, når du blir, men det gjør du jo ikke når du er ung, men når du blir eldre så har du jo mange turer til utlandet, konkurranser eller danse, altså treningscamper da, rundt omkring, som du drar på. Hva er det som er mest givende? Når har du det best med det du driver med? Når jeg har det best? Jeg vet ikke. Det er nok kanskje muligens på konkurranser, når jeg er på gulvet, liksom. Jeg er jo veldig glad i å på en måte stå på en scene og vise frem, da, eller altså, ja, uttrykke, liksom... følelser gjennom dans og bare bruke kroppen, ikke si noe. Og liksom, nå fokuserte jeg kun på standarddans de siste årene jeg danset. Og det er jo liksom noe helt magisk med å kunne danse så tett med en annen person og fortsatt være liksom så i harmoni. Så, ja. Hva er det kjedeligste med det du driver med? Det kjedeligste? Det må nok... bare blir kanskje den der terpingen av å gjøre... Altså, det er både gøy, men det kan... Det er ikke alltid du har lyst til å gjøre det. Så du må jo gjennom en sånn drittjobb, holdt jeg på å si, da, hvor du må gjøre ting supersakte for å klare å liksom lære musklene dine til hvordan du skal bevege deg, og gjøre det mange nok ganger, og repetere x antall ganger, sånn at kroppen din på en måte husker bevegelsesmønstre før du kan begynne å faktisk gjøre det fort. Har du et forbilde som på en måte har en inspirasjon da, en person som har inspirert deg, som har liksom motivert deg da, som danser? Ja, som liten så husker jeg veldig godt at jeg så på en latindanser som heter Julia Chagorchenko, hvis jeg sier det riktig. Så hun inspirerte meg veldig. Men det var latin da, og jeg sluttet jo med latin etter hvert. Jeg hadde noen trenere i Litauen som også var forbildene mine, så jeg kunne jo se på de nesten daglig på trening, og holdt på å si se på de, og så tenkte jeg, ok, nå skal jeg gjøre akkurat det samme. Ja. Ja. Så det har vært litt sånn forskjellige, sant, utifra hva fase du er i da, i sånn ja. Danser. Ja.
Har du på en måte noen ambisjoner nå? Noen ting du føler du liksom som er der oppe enda, så du har lyst til å oppnå sånn innenfor dans? Ja. Jeg har jo en, holdt jeg på å si, ny sånn semipartner i Litauen, som vi har snakket mye sammen om å kanskje lage show sammen, for det finnes jo EM og VM i show også. Det blir jo litt mer likt som Skal vi danse, da. At du kan ha, du lager på en måte en story, du kan ha kostymer, du kan liksom bryte opp dansen med liksom, ja, med noe enkle løft eller altså litt forskjellig. Så det ligner litt mer på Skal vi danse, men vi har snakket om å eventuelt gjøre det. Mm. Og jeg merker jo at jeg er jo ikke egentlig helt ferdig. Nei. Jeg er kanskje liksom for gammel og på en måte hatt for lang pause nå til å jobbe mot å bli en verdensmester nå. Det skjønner jeg jo, men jeg har fortsatt, jeg synes jo fortsatt det er supergøy å stå på en scene og levere et show og potensielt klare å røre andre med dansing. Hva er liksom vanlig topp da, eller peak for en danser? Når er du på en måte, det er jo ganske krevende fysisk. Er det litt som å være idrettsutøver, altså med tanke på hvor lenge du kan holde på da, på høyt nivå? Ja, jeg tror de fleste gir seg vel kanskje rundt når de er liksom 35 til 40, kanskje. Jeg tror det, altså det varierer jo veldig. Altså, hvor fort man har klart å komme seg opp på et høyt nivå. Det er jo litt ofte sånn at de som er i finalene, og de som vinner, de kanskje vinner 2-3 år på rad, før de på en måte hopper over til en altså PD, som er Professional Division, i stedet for. Og så stiller man noen år der, for eksempel, før man gir seg helt og ja, går over til å være kun danselærer. Mm. Så, sånn, du snakker litt om Litauen, at du har hatt partnere derfra. Hva er det med, som har dratt deg til, hva var det som dro deg til Litauen? Er det miljø, eller er det liksom mulighetene? Både og, egentlig. Altså, jeg fikk jo tilbud om å bli partner med en litauisk gutt som var ganske god fra før. Så ved å starte å danse med han, så kommet jeg til å på en måte øke mitt, altså min kvalitet og nivå på dansingen min mye fortere. Fordi han på en måte dro meg opp fortere, sånn sett. Men pluss at det er jo en helt annen treningskultur i Litauen. Så jeg vet jo at da? Mer disiplin, litt strengere regimer enn det vi kanskje har her. Vi er jo vant til å ha det ganske godt på trening, og altså, der er det litt mer sånn østblokk-mentalitet, så det er på en måte, der blir du liksom, hva skal jeg si, de er mye mer direkte da, i hvordan de gir tilbakemeldinger, og hvis det ikke er bra, så får du høre det også. Og hvis de ser at du ikke gir 100% på trening, så kommer de også til å si liksom, hva skjer, hvorfor driver dere bare å gå rundt her? Og det tror jeg man trenger. Man trenger jo noen som hele tiden liksom sier ifra. Og i hvert fall når man da, jeg valgte jo å flytte dit kun for dansingen, da er det jo veldig bra at det er noen som hele tiden på en måte ser og sier ifra at ting ikke er bra også, og ikke bare få sånn, ja, det var fint. Så det er litt mer ambisiøst da, altså? Ja. Ja. Det er jo, og det har jo sikkert litt med også bare hvordan de lever. Det er jo ikke, de har jo ikke god råd, alle av de som bor der. Så hvis du først på en måte velger å satse på noe, så på en måte krever det også at du gir 100% og ikke kommer på trening og ja, gir 80%. De er ikke så komfortable at de kan bare nei, ta det altså det blir sånn, og det er jo også liksom fra også foreldrene når de er små, altså de får jo et valg, vil du danse? Ja, men ok, hvis du er på trening da, så skal du gjøre det ordentlig, fordi vi gidder ikke å betale for at du skal gå rundt og ha det gøy, det vil si. Man skal jo det også, men man må på en måte fortsatt pushe og hele tiden da. Når du på en måte blir, jeg kaller det piska da,
sånn. Jeg dreper det litt gleden rundt dans også. Kan det bli for på en måte strengt? Altså, til tider, altså innimellom, så har jo jeg også, jeg knekker jo sammen jeg også. Så det er jo noen ganger hvor jeg tenker at det er sånn, nå, det her synes jeg ble for mye, for eksempel. Men jeg liker egentlig den type tilbakemeldinger. Og tror jeg på en måte trenger det litt, og bare få høre at det er ikke bra nok, gjør det en gang til. Eller, altså, ja, jeg tror nok jeg tåler den liksom mer krasse og harde tilbakemeldingen. Og det funker ganske bra på meg, men jeg skjønner jo veldig godt at det er ikke alle som takler en sånn type tilbakemeldinger. Altså, ja. Ja, du må virkelig være en perfeksjonist og ville utvikle deg og ja. Bli så bra som mulig. Ja, så ja. Men er den kalde pedagogikken der, da, er det noe du kan ta med deg i Skal vi danse, eller må du ha litt sånn mykere når det er relativt ferske dansere? Jeg prøver jo så godt jeg kan å på en måte tilpasse meg den partneren jeg har. Altså, nå har jeg hatt ganske forskjellige partnere på de tre sesongene jeg har hatt, og jeg merker jo veldig godt at de tre har krevd helt forskjellig type altså læringsmetoder eller tilbakemeldinger. Noen vil liksom høre bare nei, det var ikke bra nok, en gang til. Mens andre har jo lyst til å høre ja, ok, du nærmer deg, men det er ikke helt der. Ja. Ikke sant? Så du kan jo si det på mange forskjellige måter. Du kan si det på en veldig hyggelig en, eller så kan du være veldig direkte og bare si det er ikke bra nok, en gang til. Men ja. Bare ha litt vann. Da tar jeg kaffe. Merker at jeg bare skikkelig ikke fornøyd med svaret mitt på sånn største utfordring eller motgang jeg har hatt med studio. Ja, men det er vanskelig, liksom. Og så er det jo fortsatt ganske fersk. Ja. For det, og så er det ikke noe jeg har tenkt på. Nei, sant. Fordi det er ingen som har spurt om det. Nei. På en måte. Så merker jeg bare sånn, det er et godt spørsmål, egentlig, fordi, men jeg har på en måte ikke tenkt på bare hva er faktisk den største utfordringen eller motgangen man har hatt. Det er jo på en måte for det er liksom, i hvert fall for våre steder, så er det jo konstant utfordringer som kommer, og det går liksom skikkelig opp og så ned, og, ja. Og da er det vanskelig å tenke raskt sånn, hva var den største. Du kan tenke forrige uke, altså var dette den største, ja. Men de siste årene, så det er så mye å velge i at det og veldig godt egn det. Så er det jo også sånn der, det kommer helt an på hvordan du ser det, sånn mye av de kalde feilene vi har gjort, de vil jeg heller på en måte ikke, jeg hadde ikke endret på det, for jeg lærte så mye av det. Så det kommer liksom helt an på hvordan du ser på det. Men ja, det krever litt tankekraft. Jeg fikk det spørsmålet om det vi har jobbet med da. Og det, da hadde jeg et ganske åpenbart svar, fordi vi har liksom hatt en episode knyttet til en person som ja, gjorde et par ganske dumme ting. Da. Ja. Så det var ganske lett for oss. Men det er jo sånn små ting hele tiden. Jeg føler liksom, det har jo vært motgang, men jeg føler egentlig ikke at det har ikke vært noe sånn sykt krisestemning enda. Nei. Så, men det har på en måte ikke gått på skinner heller. Altså, men det er, jeg vet ikke om det er noe som på en måte er veldig sånn, som skiller seg ut, som var sånn, som var, ja. Men det kommer jo også an på hvor du liksom legger lister, hva er motgang, hvis du spør ja. Sånn. Fordi sant, noen er jo ikke villige til å legge gulv selv engang. Sant? Bare det er jo en utfordring å pusse opp og gjøre klar studio. Vi hadde jo en utfordring der, faktisk, fordi ja. Skal vi danse skulle inn i dette studio. Og jeg hadde vært borte på innspilling av Mesternes Mester og kommer tilbake igjen, og da er det liksom en måned da. Og de er fortsatt ikke ferdige med å på en måte rive ned de tingene de skal enda, så vi får ikke begynt å bygge ting opp før de er ferdige. Så det var jo
tre dager med ferie og ja. Ja. Vi var jo på en måte litt usikre på om vi kom til å bli ferdig før de kom inn. Så ja, hadde jo noen kanskje litt ja, motgang i bare hele prosjektet her. Mye som ikke stemte og nytt ventilasjonssystem som tok for lang tid, så vi fikk ikke gjort det vi skulle og ja, men når du jobber så mye og så hardt, det å koble av, hva gjør du for å koble av? Jeg vet ikke om jeg har koblet av på ett år. Det er jo fortalt det her. Planen min er å ta en lang juleferie snart. Hva gjør jeg? Jeg tror jeg ser på serie. Ja, jeg tror det er den eneste gangen jeg på en måte klarer å bare da setter jeg meg så inn i det. Det er jo i hvert fall bra da, at jeg blir såpass oppslukt i, hvis det er en bra serie og som jeg har fulgt med lenge på, så blir jeg liksom så oppslukt i liksom hele da glemmer jeg liksom alt det andre. Ja. Men ja, jeg må nok med en gang jeg på en måte gjør bare andre ting. Altså hvis jeg skal ja. Synes du det er vanskelig å det er en utfordring av selv i hvert fall, det med å, når du har mye problemer og ting du må takle. For eksempel når jeg skal legge meg og skru av hjernen. Er det noe du sliter med å det å koble av og skru av hjernen sånn, nå er det ikke jobb, ja. Nå er det jobb? Ja. Ja, veldig, fordi jeg også underviser jo til sent på kvelden på en måte, til klokka ni. Og da er det alltid noen som står igjen her og som snakker litt med de, og så kanskje de kommer med noe, hvis jeg snakker med noen instruktører, så begynner vi da å snakke om, og forresten, skulle vi prøvd å gjort sånn og sånn med timene dine, eller endret noe, eller altså, så begynner du å tenke på det, og så sier vi, ok, greit, vi tar det litt senere, ha det. Drar hjem, og da er det liksom, ok, må bare sjekke om vi har fått noen nye mail inn på, til studiomailen. Begynner du å lese på det, og så er det alltid noe, vi prøver jo alltid på en måte å utvikle og fortsette å finne på nye ideer, hva vi kan gjøre her. Så da klarer jeg ikke helt å legge det fra meg. Nei. Og så er jeg tror kanskje det er liksom med flere altså, kunstnere, dansere, musikere, er at man, i hvert fall for min del, så blir jeg veldig kreativ på kvelden. Ja. Spesielt på natta. Ja, når jeg skal sove. Det er da liksom alle ideene mine kommer. Og da er det liksom vanskelig å på en måte bare, ok, nei, nå må jeg sove. Men når de begynner å komme, ikke sant, så bare fortsetter. Da får jeg sånn flow i ideer og bare kreativitet og finne på nye ting hele tiden, og da er det gjort. Ja, så du er ikke en morgenperson, altså? Ekstremt B-menneske, ja. Hvordan er rutinen din? Sånn, hvordan starter du dagen? Hvordan organiserer du tiden din i forhold til jobb? For du har jo veldig lange dager, sånn jeg forstår det. Jeg prøver å være her sånn rundt klokka 12. Da jobber jeg frem til klokka 5 med altså alt sånn administrativt og lese mail, svare på folk som lurer på ting angående medlemskap og klippekort og kurs og diverse. Og så kommer resepsjonistene mine og instruktører og starter klasser, og da er det på en måte mer å være litt mer til stede i studio. Det er alltid folk som lurer på ting, ellers er det jo også så har jeg jo mine egne klasser også, så da må jeg koreografere for eksempel hva jeg skal gjøre på de. Så blir det sånn imellom alt. Er det vanskelig å ha alle de ballene i luft, og går de sur fort, eller? Ja. Ja. Og jeg er jo ikke akkurat, for det første så har jeg aldri vært en person som liker mail. Så det, men det har blitt mye bedre på å følge opp det. Men jeg har jo på en måte sånn generelt sett, jeg er litt vimsete egentlig. Og veldig dårlig på å skrive ned ting jeg må huske på å gjøre. Så det er litt sånn, mye går i glemmeboka, og så plutselig kommer jeg på det, og da, ja. Ja. Ja, det høres ut som Kristoffer, dette. Ja, det å være kreativ, sant? Ja. Det sånn. Ja, men jeg tror det er sånn, ja, hvis du er kreativ, da er man ofte litt sånn ja. Det er å planlegge og det er planlegging er virkelig ikke min sterkeste side. Nei, så men jeg merker jo det da, at det studio nå og alt det vi holder på med nå gjør jo at jeg er nødt til det. Jeg må faktisk, jeg vet ikke hvor mange ganger mamma har sagt at bare, du må få deg en sånn kalenderbok, hva heter det? Ja, sånn der ja, kalender, jeg tror det heter kalender liksom. Men føler du at
det å bruke mye tid på organisering, planlegging og sånn, den rollen du går inn i som daglig leder, føler du at det går utover kreativiteten din, forstørrer kreativiteten din på en måte? Litt. Kanskje. Merker jo at jeg må gjøre mye som også ikke er kreativt. Men jeg tror jo også kanskje at jeg kan vokse litt som person på det, og kanskje få litt mer struktur da, og være flinkere på å planlegge, og ja, bli flinkere på å gjøre ting med en gang. Det har jeg liksom alltid tenkt på med mamma. Her er sånn, sender henne melding, kan du fikse dette for meg? Og så sier hun ja. Og så følger jeg ikke opp det, men så møter jeg henne. Å, forresten, husker du på det? Ja, selvsagt gjorde jeg det. Og da hadde det vært meg, så tenker jeg bare, det der hadde ikke skjedd. Jeg hadde sagt bare, ja, jeg skal fikse det, og så kommer de tilbake neste gang. Så bare, ah, nei, shit, jeg glemte det. Så jeg håper jo at kanskje det studio kan hjelpe meg med å kanskje få litt mer kontroll. Ja, ja, for jeg og Steffen startet sammen delvis på grunn av at jeg er jo veldig sånn, vil holde på med det kreative, og det er veldig givende for meg, og det er der jeg er best. Men alt det med business og organisering og sånn, det var jo også min svakere side. Så det at Steffen kunne ta seg av den delen, det ga meg jo frihet til å utvikle meg enda mer på den kreative delen. For jeg følte det tok veldig ifra det, og forstørret det. For jo mer jeg fokuserte på det, jo mer falt det fra hverandre på den kreative delen. Ja, opplevde du også det på en måte? Jeg gjør jo på litt det, og jeg merker at jeg har ikke tid til å... Eller jeg føler at jeg fortsatt har mye av de kreative ideene mine der. Men jeg merker da at jeg ikke har tid til å gjennomføre de, fordi det tar så mye tid med alt sånn administrativt, og bare planlegging med instruktører, lage timeplan, og bare sånn... Altså, det er jo så mye bare logistikk. Altså, jeg trenger ikke å være kreativ for å lage timeplanen. Da må du liksom bare, hvordan kan vi få ting til å gå på best mulig måte? Passe på at ikke timer krasjer med hverandre, fordi det er mange som liker å bli med på den timen og vil videre på den. Så man passer på at liksom alt ligger. Altså, jeg merker jo da, jeg har jo mange ideer om ulike timer eller kurs eller videoer og markedsføring av studio som jeg har lyst til å gjøre, som det bare ikke blir tid til. Fordi jeg må sitte og gjøre det. Så du må få deg inn Steffen altså? Jeg må få Steffen. Jeg har jo på en måte mamma og pappa som hjelper til med litt, men de har jo også en jobb, så det blir jo til at jeg også må få gjort mye selv. Men ja, jeg må sende ut en sånn jobb, hiring, sak. Ja. Søker en Steffen. Men hvis vi går litt over til Skal vi danse, så er det jo, hvor mange er det som ser på Skal vi danse? Det er vel 600-700 000, er det ikke? Jo, det har jo i hvert fall vært opp imot det. Jeg tror vi ligger liksom, ja, rundt der 500 000. Ja, det er vel rundt 500 000, kanskje, som ser på det. Etter 3 sesonger der, da, så er det jo flere og flere som har sett deg danse og vet hvem du er. Da. Mm. Har du merket liksom, en bakside med det? Da? Er det liksom noen ulemper med at flere og flere vet hvem du er? Eller mener noe om hvem du er og tror de kjenner deg? Ja, nei, det er alltid folk som skal mene noe, og alle kommer ikke til å... Eller ikke, man klarer aldri å bli likt av alle. Så det må man på en måte bare godta. Og det gjør jo ikke jeg heller. Det er jo ikke sånn at jeg liker absolutt alle, men... ja, nei, man kan alltid lese mye rykter, usannheter om seg selv, eller... ja, og så er det jo innimellom at du er du veldig sliten etter en lørdagsfest, så er det ikke sånn at du har lyst til å gå ut på søndag og altså litt sånn fyllesjuk. Jeg hadde jo da intervju med God Morgen Norge, hvor jeg sa jeg tror dere aldri har hatt en så fyllesjuk person på TV-en deres før, og da var det sinte mødre i kommentarfeltet. Oi. Det var i fjor da. Nei,
ja, folk kommer alltid til å mene noe om deg, og det må man på en måte bare godta. Og så er det jo ikke alltid at du har lyst til å kanskje bare snakke, ta bilder med folk, men du, jeg vil jo også på en måte gjøre det, fordi det er jo ofte, altså kommer foreldre bort med barn som har lyst til å ta bilder, og det er jo egentlig bare koselig, men hvis jeg egentlig har en skikkelig skitt i dag og vil egentlig bare gjemme meg bort, så kan man jo merke på det at du, ja, plutselig så er du på en måte et ansikt og et navn da, som folk kjenner til, som kanskje folk har meg som et forbilde, eller ja. Og hvordan er det hvis du skal ut i butikken eller på shopping, eller møter du ofte folk da som stopper deg og vil ta bilder? Og... Nei, egentlig ikke. Eller det er ikke så ofte jeg har blitt stoppet opp. Det har jo skjedd altså, flere ganger, men jeg føler ikke at jeg kan gå rundt og leve helt normalt. Men jeg kan merke at det kanskje kommer bare noen, altså, noen ser på deg litt lenger, eller at du merker at det, i det du går forbi folk, at det er sånn, noen som bare snakker sammen og ser. Ja. Vi var med Akerselva her for noen uker siden, og så var det Astrid S som gikk der. Ja, ja, og så ble hun stoppet av noen som satt og skulle ta bilder, og så tenkte jeg bare sånn, uff, det må være krevende, så ikke kunne gå ut, bare gå langs en rolig tur, og så må du ta smile, og jeg hadde ikke, ja. Men det er jo på en måte, det er jo også givende da, fordi som regel de som stopper opp er jo, kommer jo alltid med noe hyggelig å si. Så er det liksom sånn, man blir jo bare glad av det, men ja, det er jo dager man kanskje ikke har lyst til å møte på noen i det hele tatt. Ja, sånn, Kevin Hart hadde en løgnhistorie. Han var på en flyplass på toalettet. Så hadde en fyr som traff han på vei inn. Så, han hadde skikkelig dårlig tid og måtte nå et fly han som ville ta bilde med han. Og så satt han der på toalettet og så sa han, vet du hva, jeg kan bare ta et bilde over her. Over liksom den båsen. Skikkelig sånn. Dårlig timing. Dårlig timing. Og det er jo ikke alle som kanskje forstår helt hvor tid det passer, ikke? Nei. Ja. Men er det sånn... det er jo berømt sånn fenomen med nettroll. Altså, så er det, opplever du mye av det? Er det sånn at du unngår å lese kommentarer? Eller er det, følger du med liksom, hva som blir... Får du med deg alt som blir skrevet om deg? Nei, absolutt ikke. Men jeg har jo selvsagt vært der. Og... Altid, altså, det er jo bare sånn nysgjerrighet, også når du er helt ny. Når jeg var første sesongen min på Skal vi danse, så blir man jo nysgjerrig på hva folk sier og mener og syns. Så jeg har hatt perioder hvor man dessverre går inn i noen kommentarfelt og sjekker hva som står der. Og det er jo som regel, så selv om det kan stå mye positivt, så er det alltid noe negativt også. Og det er jo det du sitter igjen med etterpå, så du husker jo det negative. Så jeg har egentlig bare laget en regel om at ikke les kommentarer, ikke last ned Jodel, ikke gjør noe... Altså det er så unødvendig å oppsøke negativitet. Fordi så lenge jeg bare ikke går inn dit og ser eller leser det, så vet jeg ikke om det. Ja. Så jeg lever veldig mye bedre med meg selv ved å ikke lese noe. Men ja, jeg vet jo at det står... Men jeg synes det er rart. Altså, når folk gjerne har sett en person på TV, så tror de kjenner og liksom skal mene så mye. Ja. Som at det er liksom ikke noe... Det blir for lett da, å skrive noe oppkast en eller annen plass. Ja. Men har det påvirket på en måte... Tenker du mer over hva du gjør, eller er du mer bevisst etter du har lest sånn? Ja. Ja. Jeg har hatt... altså, dessverre da, noen ganger hvor du har... altså hvor jeg har oppsøkt fordi jeg lurer på eller så. Ja, man blir jo nysgjerrig da. Man er jo menneske dessverre, så man har jo lyst til å se hva som står der ute, og da altså man jeg prøver jo å le av det, men jeg merker jo hver gang at det går inn på meg, og jeg begynner jo å tenke på liksom sånn, oi, kanskje jeg ikke må gjøre det, kanskje jeg må bare ikke sant? Og så merker jeg sånn, nei, herregud, nå må du slutte faktisk, fordi jeg kommer til å bare endre hele personligheten min hvis jeg skal på en måte ta til meg det folk sier. Ja. Jeg tror liksom når du blir en profilert person da,
Tror du timingen har noe å si, altså hvis du er for ung da, det, så er du en tenåring. Ja. Det er vanskelig, du har egentlig ikke funnet ut helt hvem du er selv kanskje. Ja. Og så ble jeg eksponert på den måten da. Men for deg så begynte du jo, hvor gammel var du første gang du var med Skal vi danse? 24. 24, ja. Ja. 23 eller 24, ja. Fortsatt ganske ung. Ja. Sånn sett. Jeg tror liksom da jeg var gammel nok til å på en måte takle det, men altså man merker jo da også, selv om jeg var 24, så følte jeg som om jeg var 16. Det gjør jeg nesten fortsatt, men ja. Det er nok, jeg tror jeg er glad for at jeg ikke har vært en offentlig person før det. Og i hvert fall ikke på, ja. Nei, jeg er glad jeg var litt eldre i hvert fall før jeg ble utsatt for det. Utsatt for det, det høres så dramatisk ut. Men jeg er glad, ja, jeg er glad for at jeg var gammel, ja. Men ja, eldre. Hva, når vi snakker om ulempene, hva fordeler har det vært? Fordeler? Det har jo åpnet seg veldig mange nye dører, da. Å få tilbud om andre TV-produksjoner, om å få altså, være med på ting. Fått muligheten til å være med på Mesternes Mester. Det er ikke sikkert at jeg hadde vært med der hvis de ikke hadde visst om meg via Skal vi danse. Ja. Det er jo mye, mye forskjellige dører, men for min del så vil jeg jo si at den største fordelen av muligheten jeg har fått, er jo studio, da. Ja, jeg tror jeg hadde jo aldri kommet hit hvis det ikke hadde vært for Skal vi danse. Fordi det er jo der folk har sett meg og har begynt å følge meg, og da har jeg på en måte hatt en plattform å faktisk bare fortelle om at ok, jeg skal åpne danseskole, jeg skal ha kurs, her er kursene. Meld deg på her og her og her. Jeg hadde jo ikke fått til det hvis jeg bare hadde vært, altså, hva skal jeg si, Helene fra Gjerdrum. Nei, altså det er kanskje lettere å få inn elever da. Mm, ja. Altså når de vet hvem du er, ja. At du er dyktig og har sett deg. Ja. Mm. Så har jeg jo en veldig fin mulighet nå med å få inn barn da, på barnekurs og bygge opp den der konkurransedansingen i Oslo. Mm. Ja, for det er hovedsatsingen med studio, det er å skape danser. Konkurransedansere? Til å, ja. Altså, det var jo på en måte målet i starten, var jo på en måte å ha, altså å skape en klubb og et sted i Oslo for, ja, dansere og bli konkurransedansere, men og det er det fortsatt. Men jeg tror målet er jo også å ha vi har jo et gigantisk lokale, så et annet mål er jo på en måte å bare ha et dansesenter som du kan faktisk ha all type dans. Du finner alt på ett sted. Men nei, ja, vi har et så stort lokale, så det må jo bli å på en måte bare spre danseglede, også for de som bare har lyst til å gjøre det på hobby eller som en treningsform, eller ja. Men det er sånn The Zone, de klassene dere har, det er for alle. Det er både barn og voksne. Og, ja. Ja. Så hva type tilbud har dere nå? Nå så har vi har mye forskjellig da. Vi har hip-hop, commercial, heels, vi har jo pole, og håper på å få utvidet det til hoop og silks, som det heter, sånn tissues. Ja. Så litt sånn sirkus-vibe her da. Så har vi jo da sportsdans, eller hva skal vi si, paredans med meg og for barn. Hva annet har vi? Afrofusion, dancehall. Hva er det vi ikke har? Altså, det er jo ting vi ikke har enda, men det er mye forskjellig. Mm. Mm. Hva tror du, det kommer sikkert å sitte av folk som har liksom vurderer å danse, men de tør liksom ikke ta det der steget inn, de er gjerne redde for å være ikke god nok, eller noe sånt. Mm. Hva tips vil du gitt folk som vurderer liksom,
må du være god, må du kunne noe for å møte opp her? Egentlig ikke. Jeg har jo nybegynnerklasser, og da jeg prøver alltid å se an nivået i timen min hver gang. Og vi går jo sakte fram, så det kommer du på nybegynner- eller introtimer i studiet her, så skal du ikke trenge å kunne noe fra før. Du trenger ikke å være god rytmisk eller ha en god musikalitet, fordi det er jo ting du skal lære her. Så tips til det er bare å kjøpe klippekort og kom. Ja. Hva tenker du egentlig om undervisning av dans på video? Tror du det kan fungere? Ja. Ja. Det tror jeg absolutt. Jeg har jo prøvd selv å ta noen online-klasser i koronatiden. Og det funker jo, det funker helt fint. Altså sånn, de fleste online-kurs er jo også lagt opp til at du ikke skal trenge enormt mye plass. Liksom, du skal kunne gjøre det i stua da, hvis du bare rydder litt plass. Og man må jo på en måte, kurs på nett blir jo også ofte lagt opp til at ja, du skal jo se det på en skjerm, så du må gjøre det både speilvendt og se forfra og bakfra. Og det tror jeg ikke er noe problem. Hva vil du sagt er pros and cons med det i din erfaring? Med online? Ja. Nei, det er jo noe med det at du kan faktisk stå og gjøre det i ditt eget tempo, fordi du kan faktisk spole tilbake og bare, ok, nå skjønte jeg ikke, da tar jeg det en gang til. Det kan du jo også i en time, hvis du er her fysisk, og spørre om bare, du, jeg skjønte ikke det, kan vi gjøre det? Kan du vise det en gang til? Men ja, det er jo også en fin mulighet for de som kanskje ikke bor i nærheten av et sånt type tilbud, eller de som også ikke kanskje tør helt enda da å gå i en gruppe, og kanskje det kan jo være skummelt for noen også, så er det jo fint å kunne stå hjemme i trygge omgivelser og få testet ut, gjøre det i sitt eget tempo, til man eventuelt er klar for å komme på en klasse. Ja. Hva vil du sagt er liksom det du går glipp av, eller som ikke er så bra da, med videoundervisning av dans? Jeg tror nok det blir liksom bare samholdet man har i en time. Jeg merker jo veldig godt, vi er jo mange folk i mine klasser som ikke kjenner hverandre, men jeg ser jo ofte at det blir en veldig god stemning. Folk begynner å bli kjent med hverandre, så man får liksom litt sånne her dansevenner. Og så er det liksom noe med den der, når vi har en gjennomkjøring, alle gjør det samtidig, så er liksom, det er klapping og det er jubling, og vi, innimellom så kan vi splitte opp gruppa sånn at vi, gruppe 1 gjør viser først, eller viser og viser da, men at vi har, bare for å få litt mer plass, så kan man liksom ha gruppe 1, og da, liksom, da står gruppe 2 og ser på og bare heier, og det, da er det veldig bare god stemning, så det vil man jo på en måte miste ved å gjøre det hjemme. Ja. Ja, det er jo det fellesskapet som ja, kanskje er best om å danse også. Ja. Ja. Hvordan tenker du med, liksom, hvis du ser bare på videoundervisning, enveis, det med tilbakemeldinger. Vi hadde jo kurset med Victor, der tipset han jo om å filme deg selv, og sammenligne og se. For du klarer jo ikke alltid å se, spesielt med visse bevegelser, der du kanskje står på hovedet og ser deg i speilet tydelig hva du gjør. Ja. Hva tenker du om det? Jeg er veldig enig. Jeg også har brukt veldig mye video, altså tatt videoer av meg selv fra trening med partner da, hvor vi begge, altså da har vi også gjort det som par, men filmer det, og så etterpå så er det liksom bare å ta sakte, sakte gjennom for å begynne å liksom skikkelig analysere, var den foten plassert i riktig vinkel, var hofta der den skulle, var, så jeg er veldig enig. Det er et veldig bra hjelpemiddel for å faktisk kunne se deg selv fra utsiden og kunne da gå gjennom det i slow-mo etterpå for å kunne faktisk se om du gjør alle de tingene du skal. Vi hadde en liksom interessant episode der vi pitchet E-kulturskolen-konseptet til noen investorer. Så var det en der som
bastant nekta for at du kunne lære breakdance på video da. Så sa ja, men vi har en veldig dyktig breakdanser, så sier jeg at det her er mulig. Han er norgesmester i, regjerende norgesmester. Men så, det forsker en del på det, og mye det de har kommet frem til er det du sier, da, at spesielt for de som har gjerne lese- og skrivevansker eller sånne ting, eller at du lærer gjerne saktere enn andre, da, så er det et veldig godt virkemiddel da, for å kunne gjøre det i sitt tempo. Og så er det flere kanskje som ikke tør å spørre i en fysisk time, og liksom være den, det er litt flaut å vise at du er dårlig. Så det er en veldig sånn mild start. Men du går jo glipp av det samholdet da. Det er jo kanskje den største. Hva rolle tror du optimalt videoundervisning i sammenheng med dans kan spille? Hvordan tror du det er optimalt å lære liksom, i person og på video? Eller? Hvordan det er optimalt å lære? Ja. Godt spørsmål. Nei, jeg tror jo man... Jeg tror kanskje en mix av begge deler også er bra. Fordi du kan... For det første med video så kan du liksom se det om og om igjen så mange ganger du bare vil. Og som sagt, man kan filme seg selv, sammenligne og begynne å faktisk se liksom, hva er det jeg gjør som ikke stemmer fra den altså, instruktørvideoen, holdt jeg på å si. Men jeg tror jo på et eller annet tidspunkt også, så er det på en måte der, i dansing, så er det jo veldig mye sånn ting som man kanskje må også på en måte møte noen i fysisk for å få litt feedback på. Fordi det er ikke alt man kanskje klarer å se selv heller. Og ikke skjønner liksom helt hvorfor man ikke får det til. Og da må man liksom, da må man på en måte komme til en proff som kan faktisk se på det du gjør og komme med de, altså, riktig feedback for deg. Det er jo også noe med det at det, på video så lager du jo på en måte bare en undervisning som skal passe folk flest, men du får jo ikke på en måte laget det personlig til en og en. For deg som liker å... eller som trenger en annen... Altså, det jeg skulle si var... Alle trenger på en måte undervisning på forskjellige måter. Akkurat som jeg snakket om med mine partnere, at noen trenger feedback på den måten, andre trenger det på en annen måte. Kanskje det er mange ganger jeg må forklare ting på 10 forskjellige måter før det kanskje faktisk går gjennom. Da. Så bare, hvorfor har du ikke sagt det før? Bare, jeg har prøvd å si det før, bare sånn på en litt annen måte. Men plutselig da så fikk jeg en forklaring da, som på en måte bare sånn, ja, nå skjønner jeg det. Og det får man jo ikke gjort på en video kanskje, men det kunne jeg gjort i fysisk undervisning. Men... jeg har jo veldig lyst til at det skal bli på en måte mer rom for altså nye. Som bare, det er så mange som også bare kunne ønske at jeg kunne danse som deg. Ja, men det er bare å komme egentlig. Fordi jeg har nybegynnerkurs, og du kan veldig gjerne bare slenge deg på. Så jeg tror jeg har lyst til at det skal bli mer åpent for at du trenger ikke å danse for å bli proff. Liksom. Du kan også danse for å kunne synes det er gøy. Det er jo det jeg også merker nå. Altså, sånn, nå har jeg jo ikke noen partner, så nå må jeg jo danse mye solo, alene. Og jeg har jo mye glede i det også. Så jeg håper på en måte at man kan smitte over den dansegleden da, til fler. Og ja, at man trenger ikke å være redd for å på en måte gjøre litt feil, og man trenger ikke å ha rytme eller musikalitet eller... være født med noe dansefot for å på en måte komme hit og lære seg å danse. Så det håper jeg på en måte både online og kurs i studio kan på en måte hjelpe til med at folk har litt mer lavterskel og at, ja. Ja, for du har vel dans som en ren uttryksform som ikke har noe rett og galt, bare du lærer å uttrykke deg selv, og så har du jo den sportsdelen hvor det er mer rammer og regler. Så det spørs jo litt hva folk sikter på. Men hva er dans for deg? Personlig. Først når du startet å danse, hva var det for deg da? Oi. Da jeg startet? Da, det var bare moro og lek, holdt jeg på å si. Det var kanskje ikke helt det heller, men jeg har jo alltid hatt lyst til å på en måte være aktiv og trene på en måte. Og for min del så var det kanskje en morsommere måte å trene på og
mest, altså få en koordinasjon og forståelse av kroppen, som jeg kanskje ikke hadde, eller jeg hadde jo det fra turen, men ja, jeg vet ikke helt hva det var for meg akkurat der og da. Jeg tror jeg på en måte bare gjorde det uten å tenke på det sånn sykt mye, men nå i etterkant, når jeg har på en måte blitt eldre og kjenner på det nå, så er det jo en veldig fin måte å på en måte uttrykke seg selv, eller på en måte bare, det er jo veldig gøy å på en måte bare høre på musikk og på en måte kjenne på liksom hva slags trinn hadde jeg lyst til å gjøre til det, til den låten her, og en måte å bare ja, uttrykke seg selv på. Mm. Nesten som sangen tar kontroll over deg. Og... Ja. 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 Så for min del nå så er dans en måte å uttrykke seg selv på uten å si noen ting med ord, altså bare bruke kroppen og ja. Hvordan kan du leve av dans? Er det egentlig mange som gjør det, spesielt i Norge da? Hvordan er det du på en måte, for de som virkelig liksom elsker dans da, ja. Hvordan kan du liksom leve av det? Er det gjennom å holde av klasser, eller kan du ja. Konkurranser? Eller? Det blir jo, jeg tror nok det er mest gjennom undervisning og show, være med på type TV-produksjoner. Altså, en ting er jo Skal vi danse, men det er jo dansere som også danser på Stjernekamp, Melodi Grand Prix, og vi har jo hatt mange av de i studio som, altså, som trener til det, at de leier og trener til det her. Men jeg tror nok de fleste har nok også på en måte sidejobber, fordi sånne kreative jobbyrker. Jeg tror ikke de alltid kanskje blir tatt like seriøst. At folk bare, kan ikke dere bare holde en liten danseoppvisning, og så får dere 1000 kroner for det, liksom. Og så skal du da legge ned tid, du skal lage det showet, du skal møte opp der og være der før. Og så skal du ha kostymer, du skal ha, altså det er ganske mye mer da, som ligger bak, men jeg tror ikke folk på en måte ser den jobben alltid. Og de skjønner ikke hva det faktisk innebærer å faktisk gjøre det. Det er et spørsmål vi har hørt gå igjen, da, spesielt blant musikere, og er sånn der, hva tid skal du få deg en skikkelig jobb? Liksom, at de ikke ser på det som skikkelig. Har du hatt liksom, støtte fra familie, fra venner, fra folk rundt deg, da, fra tidlig fase? Da? Ja, det har jeg. Ja. Jeg har egentlig aldri blitt pushet til å måtte gjøre noe annet fra familien sin side, på en måte. De har jo hele tiden støttet meg i dansingen og sett at det er på en måte, det blir jo toppidrett når vi holder på sånn som vi har gjort. Vi var jo på landslaget og hadde jo ganske mange reisedøgn i året. Så de har alltid egentlig bare vært støttende til det. Men jeg har jo også møtt folk som bare sånn, men skal du ikke ta noe utdanning, på en måte? Og det er bare sånn, jo. Men jeg bruker jo egentlig, altså, de timene jeg har brukt på å altså, ta privattimer, ta gruppetimer, det har jo vært min utdanning. Det er jo, hvis jeg har en mastergrad i dansing snart. Men ja, jeg tror nok det er alltid folk som på en måte ikke ser på det som en seriøs jobb. Da. Som alltid tenker at ja, men det er jo bare sånn hobby. Og det er jo det som er litt dumt også, at folk ikke ser at det her er faktisk noe man også kan leve av. Og at, ja, at man da skal på en måte bli tilbudt sånne jobber her og der med til nesten ingenting. Jeg har hørt andre venner jeg har som er profesjonelle dansere si at det er dans blant musikk og kunst og film og foto og andre fag da, kreativt, at det er det vanskeligste å leve av ja. Å bli profesjonell ja. I. Hva tenker du om det? Ja, jeg kan nok kanskje si meg enig. Det er jo, ja, hva skal man si? Jeg tror liksom det tar veldig lang tid å
altså, jeg har jo vært heldig sånn at folk på en måte har sett meg på TV, og da synes det er gøy å komme hit, og da ser de liksom verdien i det, og hva skal jeg si, men jeg tror ikke folk kanskje alltid ser den jobben bak, så man må bli så sinnssykt god og være sykt heldig på å kanskje bygge seg opp et navn før man kan faktisk jobbe av det på ordentlig, ja. Det virker for meg som den enkleste formen å lære av det er jo undervisning. Ja. Vil du sagt, må du undervise uansett som proffdanser? Eller det er jo veldig få som lever bare av å gjøre skal vi danse og show og ja. Musikkvideoer eller hva? Jeg tror nok alle må nesten undervise litt også. Og så føler jeg litt sånn, det hadde vært litt dumt hvis jeg skal ha bygd, eller så, blitt en så god danser, og ikke da videreføre den kunnskapen jeg har fått til den generasjonen som vokser opp, da, eller til nye folk. Altså, hvis jeg bare skal da og sitte på all den informasjonen jeg har helt selv, altså, føler jeg at jeg nesten blir liksom pliktig til å faktisk dele den til andre, for at andre også kan bygge seg opp og bli gode. Men jeg vet jo at det er noen dansere som har jobbet seg opp i miljøet, som nå kun jobber med å for eksempel koreografere til show, eller er liksom leid inn på alle typer altså, Stjernekamp, MGP, som kan leve mer av det sånn, da, uten å undervise alt for mye. Et eksempel på er jo den hypen Quickstyle er på nå. Ja. De reiser jo rundt, og ja. Så, hvor trangt er egentlig det nåløyet der, altså, som driver det mer internasjonalt rundt omkring i verden? Ja. Ja, de har jo klart noe veldig kult og spesielt, men de har jo også på en måte sin helt egen stil og et helt unikt liksom, samhold i den gruppa. De er, liksom, de er jo som en familie. Så ja, det er veldig, de er jo veldig inspirerende å se på og se hva de får til.